Så hun har forbrent hele ansiktet og transplanterer litt hud fra, låret. Ja, hva vil jeg ha? Jeg får trille han inn på kirurgi, da. Det er ikke så ille som det ser ut. Her er halve hodet ute, ja. Det går så fint, så. Hva skjer her? Jeg føler meg litt sånn pjusk. Å, herregud, slipp alt dere har i hendene! Vi har en mann som er pjusk her! Få den rullestolen! Få ut. Få dem ut. Hvilke rom er det vi har som er ledig? Og så få ut han der jævla vibrasjongen. Sånn, få han med. Så få tak i noen store puter fra barneavdelingen. Herregud, han har nesten 38 i feber. Sånn, ja. Sånn, ja, vennen min. Sånn. Sånn. I've seen this before. It's a classic case of male fever. The internal temperature of the male body rises. And the patient collapses completely. Somebody get a hold of his mother. Jeg må bare advare deg om at han er ekstremt pjusk. Det er antageligvis ingenting vi kan gjøre. Åh, du tok meg PlayStation. Give this man some IBUX. Kan du ringe til jobben og si at jeg ikke kommer i dag? Ja. Wow. He's gonna be all right. Yeah. He's gonna recover himself. We just have to sit tight.